Ja, Rikke, da vi på Rikke Hansen innebandycamp for andre år på rad. Hvordan føles det? Det føles veldig bra, og jeg så glad og stolt over at vi kan gjøre det her I år igjen. Vi hadde ikke akkurat forutsetningene til det med tanke på hvordan situasjonen nå, men jeg veldig glad for at vi fikk gjort det, og at så mange meldte seg på. Jeg helt imponert. Ja, for det litt flere enn det var I fjor? Ja, I fjor var vi vel 43 stykker, og I år det nesten dobblet. Så det helt sykt, og jeg blir rørt av å snakke om det, for det betyr så mye at de her. Men hva betyr det for dere som leder og driver på å lære neste generasjon å spille innebandy? Nei, det betyr jo veldig mye for oss også. Campen min går jo ut på at jenter skal trene jenter og få jenter som forbilder. Det veldig viktig for meg og veldig viktig for campen og for oss ledere også å gjøre jentene glad og fornøyd. Og jeg håper at de får med seg veldig mye fra helgen positivt. At de får litt inspirasjon og kan se at jenter også kan lære andre jenter. Hva det de har fått trene på her nå I helgen? I dag så har vi hatt fokus på teknikk og passninger og litt spillvekkene på slutten. Og I morgen så det mer fokus på skudd planen. Også mye spill. Veldig viktig. Og så har vi I tillegg litt styrkeintervaller ute og litt lek også. Så det en god kombinasjon. Hva har du fått før tilbakemeldinger på campen din? Ja, I fjor var det overraskende veldig positivt, og veldig mange som ville melde seg på I år som sa at de hadde hørt mye bra. Så det veldig godt å høre. Jeg har kjent litt press også på at det må bli like bra I år, men veldig glad for at det hittil veldig bra I hvert fall. Hvor viktig det at spillere som deg, som spiller I verdens beste liga, gir tilbake til de yngre? For meg I hvert fall har det vært veldig viktig. Jeg veldig takknemlig over at jeg får oppleve det jeg gjør, og da vil jeg veldig gjerne gi tilbake til jentene her hjemme, og jeg håper virkelig at flere kan ta inspirasjon av det, og ser at lille meg også kan komme ut I verden, og håper at de ser at det finnes muligheter for de også. Ja, for det var jo sånn her du tilbringet sommeren dine når du var en liten unge. Ja, det stemmer, og som sagt veldig bra at det så mange her og som viser interesse, og at de her og får ekstra trening, det gir de bare mer, så det veldig bra. Og Sofie, hvordan det å være på Rikke Hansen I denne kamp? Det veldig bra, det spennende, og det veldig gøy å møte andre fra andre grupper og trene med alle andre. Har du plukket opp noen nye tips I dag? Ja, vi har hatt mye om de tekniske ferdighetene, og vi har hatt mye spill med hvordan vi skal spille og spille passninger. Ja. Hva gleder du mest til denne helgen? Det egentlig å møte nye folk, få ny læring, og egentlig bare spille og ha det gøy. Det blir bedre innebandy. Så bra.